Matematikk er 2. Avstand mellom punkt og linje. Vi vil finne avstanden mellom punktet P og linje L, som har retningsvektoren V-vektor. Å finne avstanden mellom P og linje L vil være det samme som å finne lengden av PQ-vektor, der punktet Q er et punkt som ligger på L, sånn at PQ-vektor står vinkelrett på V-vektor, og altså at PQ-vektor står vinkelrett på linje L da. PQ-vektor skulle altså være vinkelrett på V-vektor. Men dette er jo det samme som at skalarproduktet mellom PQ-vektor og V-vektor er lik null. Vi vil altså da finne punktet Q, sånn at dette skalarproduktet er lik null. Vi skal se på et eksempel. Vi vil finne avstanden mellom linje L, gitt ved parameterfremstillingen x er lik 2 minus t, y er lik 1 pluss 2t, og z er lik minus 2t. Og punktet P, som har koordinatene 2, 0, 1. Parameterfremstillingen for L er jo en parameterfremstilling som gir oss koordinatene til punkt som ligger på linje L. Og siden Q skulle være et punkt som ligger på L, så må vi kunne si at punktet Q har koordinatene 2 minus t, 1 pluss 2t og minus 2t. Og da får vi at PQ-vektor har koordinatene 2 minus t, minus 2. Vi får 1 pluss 2t, minus 0. Og vi får til slutt minus 2t, minus 1. Altså minus t, 1 pluss 2t, og minus 2, minus 1. Av parameterfremstillingen til L, så ser vi at retningsvektoren for L har koordinatene minus 1, 2 og minus 2. Så her kan jeg si at V-vektor har koordinatene minus 1, 2 og minus 2. Vi vil nå finne T, sånn at PQ-vektor prikk V-vektor er lik 0, altså at PQ-vektor står vinkelrett på V-vektor. Og da får vi minus T, 1 pluss 2T, minus 2, T minus 1, prikk, minus 1, 2, minus 2. Dette skal være lik 0. Minus T ganger minus 1, det er jo T. Og så får jeg 1 pluss 2T ganger 2, altså pluss 2 pluss 4T. Og når jeg ganger z-koordinaten med minus 2, så må jeg få minus 2 t ganger minus 2, som er pluss 4t, og minus 1 ganger minus 2, som er pluss 2. Dette skulle altså være lik 0. Jeg ser da, hvis jeg regner sammen her, så får jeg 9t er lik 4, eller t er lik, 9t er lik minus 4, og t må da være lik minus 4 nideler. T lik minus 4 nideler er altså den t-verdien, så gir meg koordinatene til et punkt Q, som gjør at PQ-vektor står vinkelrett på linje L. Da kan vi regne ut koordinatene til PQ-vektor. Som er lik 4 nideler, 1 nidel og minus 1 nidel. Den avstanden vi skulle finne, skulle altså da være lengden av PQ-vektor, altså lengden av denne vektoren her, som er kvadratrotet av 4 nideler i andre, pluss 1 nidel i andre, pluss minus 1 nidel opphøyd i andre.
Og dette viser seg å være lik kvadratrota av 2 nideler, eller om vi vil, kvadratrota av 2 delt på 3. Hvis vi vil, så kan vi finne en avrundet verdi, 0,471. Men dette må da være avstanden ifra P til linje L i dette tilfellet. Vi vil nå se på en litt annen måte å finne avstanden fra et punkt og til en linje. Vi har igjen punktet P og linje L. Retningsvektoren for L er V-vektor. Jeg har her lagt inn to punkter, Q og R, sånn at QR-vektor er lik V-vektor. Q, R og P utgjør en trekant, og høyden i denne trekanten finner jeg her. Vi ser at denne høyden i trekanten QRP er det samme som avstanden mellom P og linje L, altså den avstanden vi ønsker å finne. Vi har sett at arealet av en trekant, gjerne kalt stor G, kan vi finne ved hjelp av vektorprodukt, nemlig som 1/2 gange absoluttverdien til QP-vektor kryss QR-vektor i dette tilfellet. Fra før vet vi jo at den grunnleggende formelen for arealet av en trekant er at arealet er lik grunnlinje gange høyde delt på 2. Eller om vi vil 1/2 gange grunnlinje gange høyde. I vårt tilfelle så får vi da 1/2 gange grunnlinjer, som er det samme som lengden av QR-vektor, gange høyden H. Da har jeg to uttrykk for det samme arealet. De to må jo være like hverandre. Vi har altså her at 1/2 gange lengden av QR-vektor gange høyden er lik 1/2 gange lengden av QP-vektor kryss QR-vektor. Gange hele likningen med 2, og ser at da vil vi få at høyden, hvis jeg da deler på lengden av QR-vektor, må kunne skrives som lengden av QP-vektor kryss QR-vektor, delt på lengden av QR-vektor. Men QR-vektor var jo det samme som V-vektor, retningsvektoren til linjen, så vi kan i stedet skrive lengden av QP-vektor kryss V-vektor delt på lengden av V-vektor. Vi bruker ofte bokstaven D som symbol for avstander, og avstanden fra punktet P til linje L som går gjennom punktet Q og som har retningsvektor V-vektor vil da være gitt ved formelen D er lik lengden av QP-vektor kryss V-vektor delt på lengden av V-vektor. Som et eksempel skal vi se på linje L gitt ved parameterfremstillingen x er lik 2t og y er lik 1 minus t og z er lik minus 2 pluss t. Vi vil finne avstanden mellom punktet P med koordinatene 3, 1, minus 2 og denne linje L. I formelen for avstand fra et punkt til linje finner vi punktet Q som er et punkt som ligger på linje L. Punktet Q kan ligge hvor som helst på linje L. En parameterfremstilling for en linje inneholder jo alltid et fast punkt, og jeg bruker det som punktet Q. I dette tilfellet har vi punktet 0, 1, minus 2. Så jeg ser at Q har koordinatene 0, 1 og minus 2. QP-vektor får dermed koordinatene 3, minus 0, 1, minus 1, og minus 2 minus minus 2. Som blir 3, 0, 0. Parameterfremstillingen for L inneholder også retningsvektoren til linje L. I dette tilfellet 2 minus 1, 1. Så vi ser at V-vektor har koordinatene 2 minus 1 og 1. For å finne avstanden fra P til linje L, så trenger jeg
vektorproduktet mellom QP-vektor og V-vektor. Som hjelpemiddel til å finne vektorproduktet bruker jeg dette vanlige skjemaet. Jeg får her at x-koordinat blir 0 minus 0. Y blir 0, altså 0 gang 2, minus 3 gang 1, som minus 3. Og z-koordinat får jeg 3 ganger minus 1, som minus 3. Minus 0 gang 2, altså minus 0. Og vi får da 0 minus 3 minus 3. Da skulle vi ha det vi trenger for å finne avstanden D, som jo var lengden av QP-vektor kryss V-vektor, delt på lengden av V-vektor. Altså kvadratrot av 0 i annen pluss minus 3 i annen pluss minus 3 i annen. Delt på 2 i annen pluss minus 1 i annen pluss 1 i annen. Dette blir, her får jeg 18, her får jeg 6, altså kvadratrot av 18 seksdeler, eller om vi vil kvadratrot av 3. Som er tilnærmet lik 1,73 hvis en ønsker desimaltall.